Hei, Kentaro. Kommer du til Østlandet neste uke? Vil du komme til Son? Vi kan sykle en tur. Ja, fytti grisen, det høres kult ut. Ja, jeg er med. Kult! Ja, vi ses. Ta-ta. Ta-ta. Du, jeg skal jo sykle langs Telemarkskanalen, men jeg er ikke sykkelvant i det hele tatt. Hva burde jeg egentlig tenke på? Så jeg pratet altså en del med vennene mine om hva jeg burde tenke på nå som jeg skal på en lang sykkeltur. Og det folk nevnte var først og fremst rumpa. Jeg kommer til å få vondt i rumpa av sykkelsetet. Så for å bli vant med sykkelsetet så syklet jeg litt før denne turen her, men det var så intenst varmt ute at jeg fikk heteslag og var syk og kastet opp og var sengeliggende hele dagen. Dagen før jeg reiste opp hit faktisk. Så det er min bekymring nummer 2. Sol. Og jeg er ikke på solkrem akkurat nå. Nummer 3 blir da mat og drikke, for hva pokker heter man når man er ute og sykler? Jeg føler jeg har sett en syklist etter banan for. Kanskje jeg bare skal kjøpe en banan. Så stedet jeg camper på hadde også tilfeldigvis sånn sykkelutleie, som var ganske nice. Og de hadde kaffe. Jeg vil prate litt om bærekraftighet på tur, for hvis du er glad i naturen sånn som meg, så vil du sikkert også ta vare på den naturen som vi er så glad i. Et tips jeg har for et mer miljøvennlig friluftsliv er å utforske naturen i Norge, og gjerne lokalt rundt der du bor, i stedet for å reise langt til utlandet. Hvis du må reise et stykke for å komme deg til turen, ta gjerne buss og tog i stedet for fly. Tog for eksempel kan ha så mye som 10 ganger mindre utslipp enn fly. Sånn, da var jeg tilbake på campingplassen, så en liten statusoppdatering for meg. Det var mye spennende som skjedde, så først og fremst jeg greide å tryne og se på dette her. Og så begynte det å regne, men da fikk jeg bare skylt av sår, så det gikk jo veldig fint. Og så var det mer krevende enn jeg trodde, det var masse bakker. Men rumpa mi har det helt greit, så jeg tror jeg overlever i morgen også. Og så var det egentlig overrasket over hvor fin utsikt det var. Det var fin utsikt hele veien, og det var forskjellige typer utsikt, så det var utrolig fint. Så jeg gleder meg til i morgen også. Og forresten, siden vi skulle prate om bærekraftighet i denne episoden, så kan jeg nevne at jeg studerer energimiljø, 5 år i master ved NTNU, og kommer ofte bort i sånne klimaspørsmål. Men jeg er ikke den mest miljøvennlige personen jeg kjenner, langt ifra. Hvordan kommer disse insektene seg inn? Det jeg skulle nevne var, jeg har veldig mye å lære, og jeg kan skjerpe meg på en del punkter. Denne sommerjobben har vært veldig lærerikt for meg. Fordi hele prosjektet går ut på å gjennomføre turene så bærekraftig som mulig, i tillegg til enkelt og rimelig. Og når det kommer til utstyr, så er jeg generelt fan av å leie produkter. Og Bergans fant jeg ut leie ut turklær og utstyr i sine brand stores, som jeg synes er kjempeflott. Kjøp gjerne også brukt. Det som er miljøvennlig kan altså også være det rimeligere alternativet. Men jeg tror det viktigste tipset for å bli mer miljøvennlig er å dra mer ut i naturen. For jo gladere du blir i naturen, desto mer får du lyst til å beskytte den. Og med det sagt, er du klar for det neste eventyret?